Hallo. Går det bra, eller? Ja. Er dere på god form? Ja. Det var bra. Første gangen jeg kom til Norge, ikke sant? Jeg ble helt satt ut, ikke sant? For jeg hadde aldri sett en damenese før. For meg sett en damenese, det er som for deg sett en fitte, ikke sant? Skjønner du, eller? Du blir litt satt ut når det er fitte overalt. Du bare, Det er vanvittig, ass. Men det som var så bra, ikke sant? Det var at vi kom til Norge, da. Vi kom til Norge i en sånn der... Sånn der grønn båt, ikke sant? Eller container, da, som dere kaller det. Egentlig, ikke sant? Så vi hadde det sinnssykt bra i det. Men så var det faren vår ble drept, vet du. For han ble drept da, for han var sånn politisk. Han var sånn der politisk, ikke sant? Som de har nede på den der stortingen. Bortsett fra faren vår, da. Han var politisk aktiv, ikke sant? Og... Så jeg kan karate, eller? Det er vanvittig. Når vi kommer til Norge, så nordmenn sier til oss, ikke slå på dama di. Vi sier, det er greit, vi skal ikke slå på dama vår. Så vi kommer på barnehagen, så de synger, slå på ring, slå på ring, slå på den du vil, slå på kjæresten din om du vil. Og den du slår, den slår du så hardt, så hardt, så hardt. Du kliner den rett ned. Det er dobbelt moral. Og etterpå så de lærer til oss elinga, melinga, baklan, skoten. Trote, kjaringa, midt på troten. Der skal jeg ha din stigge troll, for ikke du kunne telle på tolv. Det er syk i hodet ditt hvis du kliner til mora di, for ikke hun kan telle på tolv, ass. Men, folkens, den verste av dem alle, det er den der humpet hitten, humpet datten. Nå har Per fått det slik som han vil. Hva er det Per vil? Han vil humpe titten, humpe tatten! Og han vil ikke bare at du skal være med, han vil at alle skal være med. Hold deg på stolkarmen, leik at du er med. Kom igjen, humpe titten! Det er vanvittig, ass! Og så blir det verre, vet du. For etterpå, så han begynner å synge en sånn der sang om dem er ute i skogen, ikke sant? Sånn der, den der, her kommer Helene Horefrokken. Det er vanvittig. Du og jeg og dumpappen. Her kommer du og jeg. Det er ikke noe dumpappen som kommer, vet du. Det er vanvittig, ikke sant? Jeg sier bare til dere, det er faen ikke rart at nøtte liten bor i toppen av et tre. Tusen takk for meg. Ja, Alireza.